President, la meg starte med å takke SV som har fremmet dette forslaget. Og så er jeg glad for at nå er et bredt flertall av partiene som har samlet seg om å evaluere CO2-avgiften på avfallsforbrenning. Med dette så får finansministeren i oppdrag å løse mange problemer på en gang. Hvis departementet har superheltkapper, så er dette tiden å ta dem frem. Fordi at frem mot høsten så må finansministeren jonglere avgifter, kvoter, fjernvarmepriser, konkurransevilkår, grønn omstilling og resirkulering. Alt sammen, mens kostnadene for forbrukerne skal holdes nede. Men hvis det er et departement da, som kan klare dette, så er det sikkert Finansdepartementet, president. Jeg ønsker dem lykke til, men fra spøk til alvor. Dette er en kompleks sak, hvor mange systemer og regler virker sammen. For å illustrere bitte litt. Forbrenning av husholdningsavfall, det betaler CO2-avgift. En avgift som har økt mye på kort tid. Forbrenning av industriavfall betaler for utslipp ved å kjøpe kvoter. Vi har et felles marked for avfallsforbrenning i Norden, hvor vi både importerer og eksporterer avfall. Landene har også ulik praksis for hvordan utslipp fra forbrenning prises. I Sverige så er all avfallsforbrenning priset gjennom kvotesystemet. Avfall er også brensel til fjernvarme, og fjernvarme er prisregulert i Norge. Og derfor kan CO2-prisingen på forbrenning også få konsekvenser for hvor mye fjernvarme vi kan produsere. Vi skal også gjennom en omstilling. Når vi etter hvert brenner mindre avfall, så vil det også raskt bety at det kanskje ikke lenger er behov for like mange forbrenningsanlegg som i dag. Og Høyre er åpne for at det kan være sider ved dagens avgiftssystem som ikke er optimalt, og at det kan være behov for justeringer. Samtidig er det ikke sikkert vi kan løse alle utfordringene ved å endre på forbrenningsavgiften. Da kan det være at regjeringen må vurdere andre virkemidler. Men det er viktig for oss å holde fast ved prinsippet om at forurensere skal betale for sine utslipp. Det er avgjørende for at vi skal nå klimamålene. Det er også avgjørende at vi får ned utslippene på en effektiv måte, samtidig som vi har nok energi og passer på folks privatøkonomi. Og president, med dette vedtaket så får regjeringen et tydelig oppdrag. Jeg ser frem til at finansministeren kommer tilbake med gode løsninger til høsten.